Mine damer og herrer, I internett og TV-land, dette Rasmus I Jernteppet, som nå nettopp har gått ut av ringen for siste gang. Jeg trakk meg, jeg ga meg mens jeg var på topp. For Sigge, han gjorde en ting for meg som ingen andre har gjort, uten å være klar over det. Han ga meg en kamp. Jeg måtte slåss om min titel, min ære, og jeg vant. Og jeg fant ut at det burde kanskje slutte da. Når jeg da I tillegg fikk introdusert Erik Isaksen som den siste wrestleren I ringen I dagens show, så følte jeg at ringen var sluttet, for han var min første wrestler for 12 år siden som jeg introduserte på Engebråten skole. For et publikumsmasse som var cirka 30 stykker, men var litt flere I dag, og jeg vet det flere der ute som ser på dette. Så jeg vil bare si takk. Til publikummet nå. Jeg vil si takk til resterne, jeg vil takk til forbundet for å ha gitt meg 12 fantastiske år med fantastisk underholdning. Jeg kan med stolthet si at jeg har sett så mye bra levende underholdning, så jeg trenger strengt at ikke å se mer. Det egentlig alt jeg har å si nå. Jeg kommer kanskje tilbake på en film senere, men akkurat nå, takk til deg som ser på. Og takk til alle andre også egentlig, men spesielt til deg som ser på, for at du interessert I wrestling. Den beste levende underholdningen du kan finne I Norge akkurat nå.